Programmet presenteres av bobilkjeden Arve Oppsal, som har 45-årsjubileum I år. Og det her feirer vi med bobilmesse på Heimdal 27. til 30. august, og en gratis livestream på Facebook lørdag 29. august. Der møter vi meg, Klaus Sonstad, Thomas Brøndbo, Gluntan og mange flere. Håper vi ses! How does it feel to deal with wild cards? Someone who's always on the run. Someone who always keep you waiting. For your man to get back home. Åge Sten Nilsen, hjertelig velkommen til Solsiden I Trondheim. Takk. Veldig fint å være her. Født og oppvokst I Sarpsborg. Ja. Men nå naturalisert trønder bosatt på Melhus. Ja, hjelp. Jeg har blitt trønder nå. Så ja, jeg vet ikke helt hva dere har fått til byen, men kanskje vi får greie på litt I løpet av praten. Ja, vet du, du har jo opplevd så mye. Ja, det har vært et innholdsrikt liv. Jeg sa det I 50-årslaget mitt. Nå kan jeg egentlig devve også kan føle at jeg har levd et innholdsrikt og fint liv. Vi kunne ha holdt på I 2 timer. Ja, egentlig. Så har vi 25 minutter. Det utfordring. Ja, men her spoler vi oss fort gjennom livet, vet du. Klarinett var det første instrumentet som du kom I kontakt med. Det var bestefaren min som spilte klarinett I Sarpsborg Janitsjar, og som var veldig opptatt av at vi barnebarna skulle følge hans musikalske spor. Da. Det ble nå bare jeg som følte det musikalske sporet, men ikke med klarinett. Det ble heller gitar, som var mitt første instrument. Begynte på gitarkurs, og fikk jo idoler som startet med Elvis, selvfølgelig, og så ble det... Beatles, og etter hvert ble det Kiss og Queen og Sweet og litt den pakka der. Ja, og da var du 10 år. Jeg var jo sånn 9-10 år, ja, når jeg ble på gitarkurs og ting, ja. Kom først til bandet. Ja. Og det var hard rock. Det var hard rock, og det var liksom hard rock som fenga meg da. Jeg elsket den musikkstilen der etter hvert. Og min første konsert ble I 84 da med Slaves of Tomorrow, kalte vi oss da. Vi hadde tidligere hatt bandnavn som Battery. Så kallte vi oss Slaves of Tomorrow, og etter hvert ble det Tomorrow. Vi kom liksom ingen vei, vi ble sånn kjellerband, så jeg husker gutta ble litt sånn vrede på meg når jeg ble med I Russerevyen på eget, for egen maskin som soloartist. Da var jeg litt sviker på en måte. Og du var også med I fotball og håndball. Det var jo som fotballspillet egentlig skulle bli. Kevin Keegan var mitt største forbilde, og Liverpool var laget og hele pakka, og egnet mye tid til fotballen, og på vinteren så ble det håndball da, for å ha drit kjedelig å trene på grusbane I 20-kallet. Heads and Tails var også et band som kom etter hvert. Ja, vi ga jo ut Heads and Tails ga ut sin første single da, jeg tror det var 91, ja. Og vi holdt på noen år fram til vi følte liksom at vi hadde prøvd nok, kom liksom ikke noe... Kom liksom ikke noe lenger, og jeg fikk jo også mitt første engasjement som profesjonell I en musical som het Hair. 83 forestillinger på Bryggeteatret I Oslo. Jeg spilte mot, hadde en av 11 hovedroller, og fikk også være med da på min første TV-opptreden på åpningsshowet til TV2. Så det var en utrolig spennende periode. Jeg var med på masse auditions og ting, og jeg... Hvem skulle jo tro at jeg kunne få en rolle på Hair, og den startet med danseaudition. Jeg hadde ikke noe, akkurat noe dansetrening. Og så kom Rondo på NRK igjen. Rondo kom. Jeg var på audition da, på NRK for å ta over jobben etter en fyr som het Paul Flåta, som de fleste kjenner fra Midnight Choir. Han hadde vært med I første sesongen av Rondo, og hadde nå fått ting med det bandet sitt. Så jeg fikk den jobben og holdt et par sesonger der. Vi dro på vår første Norges-turné også, med Rondo. Vi var liksom blitt en sånn nasjonalkjent liten sangklikk da. Reiste med svært band og full pakke. Og samtidig holdt jeg da på med 2-3 forskjellige band. Et av dem het Scoop. Flere av gutta derfra som jeg fortsatt spiller sammen I Queen-showet mitt. Og vi reiste jo på Norges-turnéer med en brødbil, og vi hadde med PA og lysanlegg selv, og satt opp og rigget ned. Og samtidig så utdannet jeg meg som vernepleier, og fikk min første jobb som vernepleier I Fredrikstad. Parallelt med at jeg jobbet da som musiker. Så det var en aktiv og litt sånn slitsom periode, husker jeg. Ja, det vil jeg tro. Grand Prix I 98.
Ja, med poplåten Always Will. Den ble til for at jeg hadde da fått nok av å holde på med band. Det ble så alltid så mye greier med band. Vanskelig at alle har de samme målene, så jeg bestemte meg for sånn utover på 90-tallet at nå skal jeg prøve solo. Spilte inn masse låter i studio som jeg hadde skrevet, og gikk og banket på dører da, rundt de forskjellige plateselskaper, og på ett av selskapene så satt det da en fyr som heter Kurre Fritzner, som nå spiller mer, som er mer kjent nå i dag som gitaristen i CC Cowboys. Han var på den tiden en veldig beryktet produsent, han hadde begynt på en låt som heter Always Will, som han visste ville komme i Grand Prix, og lurte på om jeg hadde lyst til å bli med å skrive på den, og være med som artist. Gjorde det, og fikk da min første kontrakt, platekontrakt. Problemet var bare at når jeg kom tilbake etter Always Will hadde kommet på tredjeplass i Melodi Grand Prix og gjort det bra på radiolistene, så ønsket de et album for et sånt godt voksent album da. For voksensegmentet, gjerne på norsk. Gjerne litt som Bjørn Eidsvåg. Jeg var ikke der i hele tatt. Så jeg sa takk med nei takk, og så spilte jeg inn albumet mitt på egen regning. Åge Sten Nilsen, det var liksom så litt internasjonalt, så jeg tenkte at Gøsten, det er mye bedre. Så det er veldig bra. Så albumet ble gitt ut, og jeg på eget selskap via han sponsoren, og var jo faktisk rundt og gjorde litt sånn VG Top 20-festivaler og litt sånn. Og så jo hvor jævlig tøft det var i det markedet, for jeg var jo hele rundt 26 år. Da skulle man gjerne være 15 år og ha store pupper, hvis man skulle få det til. Så jeg ga vel egentlig opp artistkarrieren sånn rundt den tiden, for jeg skjønte hvor hardt det var, og at toget antageligvis allerede hadde gått. Så jeg begynte heller å lage musikkshow. Startet med å lage et Creedence-show, som heter Creedence Clearwater Arrival, med Jan Groth. Og et Eagles-show lagde jeg, et Crooner-show og diverse, og så dukket det da plutselig opp et sånn 80-tallsshow, som egentlig bare var en sånn jam-band. Vi spilte, hadde noen jam-sessioner i Halden, så fikk vi da plutselig et gig på et 80-tallsparty, fordi vi spilte masse sånn 80-tallslåter, og på den tiden var det helt passé. Man spilte jo ikke låter fra 80-tallet, det var jo helt ut. Men allerede på den tiden da, så hadde det begynt liksom å bli litt sånn sug etter de gamle rockelåtene med Van Halen og Motley Crue og Kiss og sånn. Så vi lavde en litt artig image, som at vi for eksempel kom fra Bronsk med Seth, The Polish Quarter of Brooklyn i New York, og at vi hadde da emigrert til Norge og tatt oss fiktive norske navn som Åge Sten, Bernt Arne, Øystein og Trond. Men det het egentlig Glam, Teeny, Sporty og Flash. Det var fødnavnet da. Så vi hadde comeback, og det ble jo en veldig sånn artig greie. Altså. Folk dro land og strand rundt for å se oss, og vi spilte jo masse på smuget den gangen det fantes i Oslo. Og fikk en veldig bra following. Og det her resulterte etter hvert med at vi var med i Grand Prix med Crazy Things i 2004. Og da hadde vi allerede reist rundt og hatt band som Slade og Sweet som oppvarmingsband og ting og tang. Og begynte å få litt fanbase i Japan allerede gjennom hun som drev TNTs fanklubb i Japan. Hun ble også litt frelst av oss, kan du si. Så i 2005 da kom det store gjennombruddet selvfølgelig. Da hadde vi jo allerede begynt å gjøre det skikkelig bra faktisk med vårt første album 667, The Neighbor of the Beasts. Litt sånn tulleband. Og dro da til med Come On, Come On, Come On, som mange kaller låten. Den heter jo egentlig In My Dreams. Og før vi visste hvordan det gikk, så hadde vi jo egentlig en ganske fet turné. Jeg tror det var 70 konserter som var booka på den turnéen. Og etter den seieren i Norge så ble det i hvert fall dobla, kan du si. Og det gjorde vi også honorære selvfølgelig. Så av og til så spilte vi jo tre konserter på en dag. Det var helt sjukt. Reiste rundt i privatfly og helikopter, og det var sånn, det tok helt av. Men du har ikke nevnt navnet, men jeg regner med at alle sammen skjønner at nå er vi inne i Wigwam. Nå er vi inne i bandet Wigwam, ja. Ja. Og det var noen tøffe år, altså. Veldig artige år, men jeg er glad, jeg kunne ikke tenke meg den tilbake. Jeg ble sliten bare jeg tenker på det. Men det førte oss etter hvert til Japan og turné rundt omkring i hele Europa. Vi spilte jo sammen med Gotthard, vi
reiste som support til Alice Cooper, vi fikk jo etter hvert varme opp for Kiss. Vi reiste til Island og ja, utsolgte turner i Japan og Tyskland. Det var veldig artig altså. Veldig innholdsrike år. Selv om jeg hadde jo på en måte et alter ego da, som jeg nevnte, som het Glam. Som var klin gæren, og det ble jo forventet at han skulle være helt rabiat. Det var bare rock and roll! Så i 2006 så var jeg egentlig litt sånn... Jeg følte et veldig sterkt behov for å finne en balanse i livet. Så da ga jeg ut soloplata mi på nytt, med noen nye låter. Under navnet Åge Sten Nilsen for første gang. Første gang, Åge. Da tok jeg liksom tak i meg selv og sa at du er bra nok på banen, egentlig. Ja. Og så heter plata Brått Wolf and Butterfly, som var litt sånn som jeg så på meg selv på den tiden. Men Wigwam, er det over og ut? Er vi ferdige med Wigwam for evig og alltid? Ja, vi var i hvert fall veldig ferdige med Wigwam i 2013, når jeg bare tok av meg indianer... Fjøra, og sa takk for oss, nå er det over. Denne trenger jeg ikke med å kaste den til publikum, og så jeg meg aldri tilbake. Men i stedet ting så har vi jo fått fin kontakt, og vi skulle egentlig spille på Tons of Rock i år, som heter Reunion Show. Hva som skjer i fremtiden vet vi jo ikke, men vi har jo heldigvis i hvert fall fått begravd stridsøksene og blitt gode venner på eldre dager. Så det er jo kanskje det viktigste da. Ja. For det var jo gull og platina i 2005 og 2006. Ja, det, vet du hva, det var litt av den tiden. Og i 2007, og vi reiste da til Japan igjen og spilte inn live in Tokyo, både på DVD og skive. Kom tilbake derfra, så var vi egentlig så slitne at vi tok oss en pause på ubestemt tid. Eller så gutta var klare for det, jeg var ikke så veldig klar for det, for det var jo jobben min. Ja. Men for å unngå at alle familiene gikk til helvete da, så bestemte jeg oss da for å ta en liten pause. Og det betød jo at jeg lurte på all verden jeg skulle gjøre med livet mitt. Da hadde jeg heldigvis begynt å lage et Queen-show, mens jeg holdt på med de andre musikkshowene sånn på slutten av 90-tallet, som jeg skulle være med i selv. Fant da fram til min gode gamle venn Gust Utterdal, som jeg presenterte det her for. Han drev da en scene som het City Scene i Fredrikstad. Og han syntes det her hørtes fantastisk ut, og ble med på laget. Så vi satte opp dette showet mest som femdagers. Men det solgte ut på 1, 2, 3. Jeg husker jeg tok med folk fra Lava, Svein Dag Hevde og Geir Langslet blant annet, og habile musikere som folk hadde tillit til ville gi kvalitet. Jeg følte vel at kanskje det var mange som uglet så litt at jeg skulle ha en sånn queenshow, han der skrikebøtta fra Wigwam. Tidligere så hadde jeg jo blitt med på noen musicals blant annet, for å vise at jeg kunne gjøre noe annet enn bare å være han der Glenn. Jeg var jo med i en engelsk castet versjon av Chess blant annet, som den eneste norske som fikk rolle som dommeren. Bodde da i 2-3 måneder i England og øva sammen med den engelske gjengen der og spilte et utsolgt spektrum med x antall forestillinger. Det var drit morsomt. Og det tror jeg også ga liksom folk en viss sånn tillit til at kanskje jeg kunne gjøre et sånn Queen-show. Kombinert med at jeg hadde flinke folk med meg på laget. Så fra 5 forestillinger til 10 til 15 til plutselig 20, og så plutselig spilte vi i Drammen, utsolgte 10 forestillinger, og så Christiania Teater. Og Punk Crash i 2008, sommeren der, så hadde vi en hel sommer på Oseberg Teater. Og slik gikk det, og når gutta i Wigwam plutselig bestemte seg for at nå har vi 10, nå er vi klare igjen. Da hadde jeg allerede et helt år foran meg med booking på Queen Show, så det... Ja, og det var også Oslo Spektrum. Du, Oslo Spektrum ble til i 2019. Da hadde vi spilt i 10 år og bestemt oss for å legge ned showet. I hvert fall som en sånn turné-unit. Fordi vi hadde en kontrakt med vårt publikum om at dette showet skulle liksom by på alt. Med LED-skjermer og danser og pyro. Og det skulle liksom, dette showet skulle vise sånn som showet var, uansett. Det blir jævlig dyrt når du reiser rundt i Norge med den logistikken i dette landet. Så vi bestemte oss for at 10-årsjubileet, det var vårt siste stikk.
avslutta turnéen. Og siste forestilling da var i april 2018 på Chat Noir. Når Oslo Spektrum tog kontakt og lurte på om vi kanskje kunne tenkt oss å avslutte i Oslo Spektrum i stedet. Da tenkte vi, ja, kanskje det. Når da? Ja, vi har en ledig tid da i 2019. Så da gjorde vi noe av det, og solgte ut, og fant vel etter hvert ut at faen, det her var så gøy, så var med at vi gjør ett sånn show i året. Så allerede året etter, altså i år, 2020, så skulle vi da spille i Trondheim Spektrum. Godt over halvfullt allerede før jul. Men så kom fru Corona og la de planene litt sånn på vent, kanskje, vet ikke hva som skjer. Ja. Og så var det korslaget. Ja, det har dukket opp. Jeg har blitt spurt om mye TV-greier. Og blitt spurt om sånn fire stjerners middag og farmen for kjendis. Og ut i noe sånn der Vildmarksprogram og noe sånn... Ja, det er jo så mye program med alle kjendiser som skal være med i. Men jeg har alltid vært at jeg er musiker, artist. Det er det jeg har lyst til å holde på med. Ja. Så noe sånn reality-program tror jeg ikke du får sett meg i med mindre det her. Musikk, og her handlet det om å finne folk fra hjembygda di, altså Sarpsborg, som da du skulle danne et kor rundt og ha det hyggelig sammen. Så vi ble Team Åge. 2010 var det her. Jeg hadde nettopp gitt ut et soloalbum som heter Glamunition. Reist på turné med det for første gang som soloartist i Japan. Singing Bee. Jeg hadde vært programleder i Singing Bee, ja. Og masse andre greier. Jeg hadde også vært, samme år så hadde jeg da vært Bøddel i musicalen Witch og på Seim. Så jeg hadde gjort masse ting for meg selv da, i den perioden uten Wigwam. Og akkurat når jeg fikk korslaget forespørselen, så var det på trappene et nytt Wigwam-album også. Så jeg tenkte at hvis jeg kommer så langt at vi får presentert en helt ny egen låt, så vil jeg da bruke den arenaen til å fremme en Wigwam-låt. Og så langt kom jeg, vant jo hele dritten over Team Bjarne, og fikk da spilt Do You Wanna Taste It, den nye singelen til Wigwam fra det nye albumet Nonstop Rock'n'Roll 2010. Og den gikk rett inn på listen, lå på førsteplass på VG-lista i 6 uker, tror jeg, så det har vært sin vekt i gull. Hva var det som skjedde etter korslaget? Ja, da ble det en alvorlig, artig turné med Wigwam. Den siste turnéen vår, faktisk, den startet i Tokyo og tok oss rundt hele Europa og mange steder i verden. Og her endte jo etter hvert med at vi brøt opp bandet i 2013, etter å ha gitt ut vårt siste album, Wall Street. Da tenkte jeg, hva gjør du nå, Nilsen? Da startet jeg opp et helt nytt band. Med Mickey D fra Motorhead og Jon Norum fra Europe, Mick Michaeli fra Europe og Hal Patino fra King Diamond. Og det ble til på den måten at vi hadde med Jon Norum fra Europe som gjestartist i The Showman's Gone i Sverige. Vi begynte å prøve oss litt på Sverige, så vi spilte blant annet på Teggården i Göteborg. Når jeg kom fra scenen da, så ropte Jon Norum til meg fra garderoben sin. Ok, kom her! Kom inn i garderoben, og der sitter Mickey D fra Motorhead, da. Han er jo en av verdens mest kjente trommeslagere. Så skal ikke vi starte en band ihop? Og sånn var det med det. Vi startet opp Nordic Beast, som da bare skulle være en turnerende unit. De hadde jo veldig mye å gjøre med bandene sine. Men akkurat på den tiden så var det jo sånn at det så ut som Lemmy snart skulle gå bort. Så han drev å prøve å finne på hva han skulle gjøre etter Motorhead. Han ble tilfeldigvis trommeslager i Scorpions, da, så han takket ja til det, så derfor svant han. Så jeg startet enda et nytt band som heter Ammunition, og vi har da rukket og gitt ut 2 album allerede og turnert store deler av Europa. Vi har vært i Tyskland og Spania og England, vi gjorde vår første gig i USA, i Chicago, og var til og med i Melodi Grand Prix og kom på andre plass i 2017. Med Wrecking Crew. Og etter det så har jeg gitt ut flere soloalbum. Smooth Seas Don't Make Good Sailors i 2017 og Crossing the Rubicon i 2019.
mens jeg da holdt på med et nytt TV-program som het Stjernekamp. Ja. Og slik var det da, Gann. Ja, det var helt utrolig. Og Stjernekamp, det ble travel tid for deg. Ja, det var for travelt også. Jeg trodde det bare skulle bli en sånn veldig hyggelig avslappet tid. Men da var jeg på reisefot, og det var flyttet last på last hjem fra Fredrikstad. Vi hadde jo da flyttet inn her på Melhus 1. juli. Og innemellom så hadde jeg jo masse gigs, så du vet, man får jo ofte forespørsel om å være med på sånne TV-program litt for sent. For vi musikere pleier å ligge litt sånn før, for jeg pleier å ligge et år i forkant. Så når det kommer da forespørsler om å være med på sånne TV-show, så kan du egentlig ikke si ja, for du har for mange gigs. Så heldigvis så hadde jeg en del ledige lørdager, så jeg kunne gjøre det, men jeg kunne jo ikke være med på alle øvelser og sånt, for jeg måtte jo fullføre kontraktene mine. Så flytting og diverse gigs og dette her som var ganske råkjør fra før, det gjorde at jeg holdt på å gå rett på veggen. Altså. Så mor og far min var vel de som var mest glad for at jeg røk ut av under country. Da kunne jeg endelig få litt tid til å forberede The Show Must Go On på i Oslo Spektrum og en turné med solobandet mitt. Og, ja. Og det siste vi har skjedd i det sammen med Carina Dahl i en livestream i vår. Ja, jeg ble forespurt om jeg hadde kunne tenkt meg å synge inn en låt sammen med Carina. Shallow på norsk, med en tekst som er skrevet av Helge Johansen. Den ble kalt Så ekte nå. Vi sang den inn under Stjernekamp-tida. Jeg husker jeg kom til studio sånn i 12-tida i Moss og sang inn min del, bare for å se om det kunne være noe for meg. Så vi planla faktisk en del ting med den duoen. Det gikk jo ikke så bra med koronaen da, så da valgte Helge bare å legge ut deler av videoen, eller utgangspunktet til det som skulle bli hovedvideoen, på Facebook. Og den ble jo plutselig voldsomt populær da. Det var jo sett av millioner av folk, og det ingen vet var at vi hadde jo ikke alle rettighetene til å gi ut låta en gang enda. For det hadde liksom bare vært lagt på pøvse, ikke sant? Lagt på is. Så vi manglet rettigheter til en topliner blant annet, så vi fikk ikke gitt den ut på Spotify før ut i mai. Og nå snakker vi august, så det er ikke lenge siden, men den er allerede rundt av millionen, og det, ja. Jeg vil uansett, korona eller ikke, ønske deg lykke til videre i fremtiden. Tusen takk! Nå skal jeg ut og spille videre for 200. Vi vet jo ikke hvordan dette her går, men å ta med seg kassegitaren og spille for opp til 200 mennesker er fortsatt lov, og jeg kommer til å holde på med det frem til den dagen vi kan kjøre i gang med en show og rockeband igjen. Og da blir det kanskje noe vi går med. You never know! You never know! La oss høre en låt med kassegitaren helt til slutt. Hva skal vi få høre? Du, da tenkte jeg, hva med å ta en liten låt som er litt sånn, som handler litt om livet mitt på en måte. Det handler litt om en fraværende far som alltid er ute og skal spille Ghost on the Wall fra mitt forrige album. Too little time and I grow up so fast with the daddy on the road to make a little cash. Keep bringing on things so 2 years too late. Next time I bring back some real estate. Hey little pumpkins, your daddy's home. The ghost on the wall that chased his songs. But by first light, when the bugs bite, like the dark night, he'll be gone. Brought you to school, never made you a meal, never taught you how to pray and not to steal. Busy playing songs for the lonely and drunk, waking up hungover in the junk. Hey little pumpkins, your daddy's home, the ghost on the wall that chased his songs. But by first light, when the bugs bite, like the dark night, he'll be gone. Thank you.
gotta check it out and you have mouths to feed. You'll soon find out. Better find a woman stronger than steel, just like your mama to keep it all real. Hey, little pumpkins, your daddy's home. Ghost on the wall that chased his songs. But my first night, when the bugs bite like the dark night, he'll be gone. But my first night, when the bugs bite like the dark night, he'll be gone. Programmet presenteres av bobilkjeden Arve Oppsal, som har 45-årsjubileum I år. Og det her feirer vi med bobilmesse på Heimdal 27. til 30. august, og en gratis livestream på Facebook lørdag 29. august. Der møter du meg, Klaus Sonstad, Thomas Brøndbo, Gluntan og mange flere. Håper vi ses!